Velkommen tilbake fra lunsj. Vi siger inn, vi finner våre plasser. Skal man være just in time, så er man litt forut, noen sekunder. Så mens dere siger inn, så starter jeg bare opp. Dere tilgir meg for det. Dere som har sett der, og dere som på vei inn. Dere representerer et vertskap. For det vertskap ordførere, rådmenn og næringsutviklere egentlig i forhold til kapitaleiere, i forhold til kapital, i forhold til gründere og i forhold til arbeidsfolk. Hvordan tiltrekker vi oss kapital og bedrifter? Og hvordan krav og perspektiv har kapitaleiere og bedriftsledere? I år som i fjor, same procedures last year, vi starter med en situasjonsbeskrivelse. Ann Erlend har vært der mange ganger før. Vi teller, kanskje er det 10 ganger du har presentert den på Nordlandskonferansen, Index Nordland. Ann Erlend er visedekan ved Handelshøyskolen i Bodø, knyttet til universitetet, utdannet siviløkonom og doktoringeniør ved NTNU. Vær så god. Takk for introduksjonen. Jeg har med meg en lapp der det står ikke barn. Og så på bakstedet så står det husk at du må kjøpe 2 melk. Jeg har gleden av å vise dere den 10. Indeks Nordland her. Den ligger på bordet foran dere. Det er en liten nyhet i år. Det er at den er trykt på en sånn måte at nærmest på hvilket som helst side så er det litt neon. Og det er for at dere skal kunne vifte langs med veien når dere står fast. Og påkaller dere oppmerksomheten fra passerende bilister. Og hvis dere vil diskutere ut på kvelden, så er det veldig egnet å bøye seg under bordet, og dere kan ta fram kurvene, og de vil synes, og da kan dere være beståelige hele kvelden. Tusen takk for at jeg ble invitert hit igjen. Jeg har jo gleden av å tilbringe jula med å skrive Indeks Nordland. Stort sett jeg har gjort det i 10 år. Familien har tilpasset det, hun har tilpasset det, og kroppen min har tilpasset det. Så i år har jeg lagt på med de sedvanlige 4,5 kiloene, som kommer ekstra på grunn av indeksskriving. De skal jeg trimme av meg så fort jeg kan. Indeks Nordland har holdt på i 10 år. Det har vært en fantastisk reise gjennom et fylke som er helt annerledes enn det var for 10 år siden. Når vi begynte med det her, så var det enda mer depressivt enn det nå, og det var mye verre, og alt var mye dårligere stelt. Så alle som sa at ting var bedre før, de har selektiv hukommelse. Og jeg skal minne på noen av ting. Det har skjedd et mirakel i fylket. Og det som har skjedd på 10 år, så har næringslivet vokst med 185% i volym. Det er altså mye større enn det var. Det er mye mer omsetning, det er mye bredere, og det er mye mer internasjonalt, og det er mye tøffere enn det var. Vi kan si hva vi vil, men næringslivet i Nordland har hatt en lang og kraftig reise fremover her. Og sammenlignet med Norge, som har vokst med 170%, så er vi bedre. Hadde vi derimot ikke hatt så mange feilskjær på veien fremover de siste 20 årene som vi faktisk har hatt, så ville vi ha hatt en enda bedre utvikling. Vi ville ha vært oppe i kanskje 220%, og det som gikk gærent var at den bordende solcellindustrien ble tatt av kinesere. Nå blir det å linke meg opp de som sitter i Oslo og sier at det var fy, men jeg sier det rett ut. Vi ble konkurrert ut fordi at vi ikke hadde industrielle krefter nok. Det viktigste som har skjedd i tillegg, det er noen positive ting. Og jeg har laget en liste over oppturer som har skjedd her. Og det er mye å skryte av. De 10 årene så har vi hatt opptur i prosessindustrien. Den har overlevd. Det er bare én bedrift som er død. Eller 1,5. Den ene var nesten død, for han var så gammel. Men det var en kjemisk bedrift på Mo som gikk hen, ellers så har det overlevd. På tross av at de her bedriftene de siste 5-7 årene har dødd som flue eller stått i ro ute i Europa. Fantastisk flink. Så har vi hatt en havbruksindustri som er mer enn tredoblet. Altså den er mer enn tredoblet. Den verdien som den produserer var rundt 2 milliarder tilbake når vi begynte med indeksen. Nå er den oppe i nesten 8. Som er eid her i fylket. Den er kanskje over 10, hvis du tar med det, som de som produserer her andre steder. Kan tenke dere den økonomien vi har hatt uten de her, og alle de gode fergekranglene som vi ikke ville hatt, hvis vi hadde, altså vi hadde vært kjedelige, hvis vi ikke hadde hatt den oppdrettsnæringen. Den har vært et mirakel, og den er i stort sett eid, fortsatt i hovedsak, langs med kysten her. Det er altså, bortsett fra noen selskaper som var heldige i 2003-2004 og fikk noen selskaper på billigsalg, så er det mye kapitaldannelse her. Oppdrettsindustrien har en lang fremtid i Nordland, det er bare at vi greier å ivareta den på en god måte.
Så har vi en IT-bransje som har overlevd fordi at den har hatt kresne kunder. Vi har måttet selge IT til bedrifter som skal selge ut i verden. Det har gjort at det har bygget opp mange IT-bedrifter i Nordland som har betjent både oljeselskaper, som betjener prosessindustri, som betjener et offentlig sektor og en helsesystem på en god måte. Det har vi ikke hatt. Hadde vi ikke hatt gründere som var fremme forutseende og så at vi skal slutte å selge bokser og begynne å selge kontakt med hverandre. Ulempen er jo at det står et graveskjelt nesten på et hvert hjørne i sivilisert land. Og de som legger asfalt har jo lagt den samme asfalten 5 ganger, så de står jo bak hjørnet og gnir seg her hver gang det kommer noe nytt i bredbåndsnettet. Så vi har hatt vanlig kobberkabel, så var den for liten, så kom den litt tjukkere, var den for liten, og nå har vi fått fiber. Så de av dere som har lagt asfalt oppå kopper, det er bare å begynne å flekke av igjen. Så hadde skjedd en revolusjon. Nordland er et svært transportselskapsland. Vi har altså vært kvitt ett og fått et digert nytt. Vi har fått et Torghatten som eier også Widerøe. Det er veldig bra. Vi har altså befestet vår stilling som et stort logistikkfylke og en tilbyder som er konkurransedyktig. Nå er Hurtigruta flyttet til Tromsø. Det er vel en prosess for den flyttet til Aker Brygge etter hvert, for det der eier en sitt. Men det gjorde at når jeg skulle regne tallene her, så ble det mye enklere. For det ble mye mindre underskudd å legge sammen. Så jeg synes jo det er synd at selskapet flyttet, og det er synd for arbeidsgiveransvar og sånt, men det var bra for regnestykket. Så. Men transport og samferdsel er vi god til. Det som er litt synd, det er at vi kanskje ikke er god til transport innenfor oljesektoren enda, når det gjelder det som skjer offshore. Det kommer selv sikkert etter hvert. Det er himla dyrt, og hver gang det snakker om å gjøre det der, så er det noen her som kan stille 1 milliard raskt på bordet for å få bygget en sånn supply-båt eller to, så må de melde seg i resepsjonen, så skal vi finne oppdrag til det. Så det er krevende å få til. Så har vi hatt en revolusjon i petroleumsvirksomheten. Den er ikke mindre enn 4 ganger så stor som det var sist. Første gangen jeg møtte på Nordlandskonferansen. 4 ganger så stor. Vi har fått 3 store operative felt. Vi har altså Nordnes som var, men vi har fått koblet til 3 store felt til Nordnes. Vi har fått Skarvskipet, og nå kommer Aasta Hansteen etter hvert og skal utvikles. Dette utviklingsfasen er den første forsmaken på at olje er kommet for å bli i Nordland. Nå skal jeg si litt om det til slutt. Vi har noen utfordringer rundt det. Vi har bygd opp en betydelig aktivitet i leverandørindustrien, og bedriftene har tatt ball. Og det er byråkratiet, oljeindustrien får jo kommunalt byråkrati til å bleikne, så det er jo imponerende bare det. Men de håndterer bedriftene, det er ikke lenger det som er problemet. Problemet nå er konkurranseevne å komme inn i de tøffe, nærmest monopolistiske samfunnet som oljeleveranser er i enkelte steder. Vi har overlevd på det her med kraftproduksjon, og vi øker kraftproduksjonen i Nordland med 30%. Det er mye strøm. Ulemper er bare at alle har begynt å spare på denne strømmen, så kanskje vi forgjeves har dempt ned noen bekker her. Men det er jo mange steder har jo vært mye finere etter at de la det i rør, så det skal jeg ikke si. Jeg er jo elkraftingeniør, så jeg liker jo Rørgate. Men vi har vært en suksess. Kommunene i Nordland har det her 10 året nærmest kunnet frikoble seg fra alle sparetiltak. Helt frem til 2011 så kunne kommunene agere som at det var nærmest bunnløst til førsel av penger. Men nå er den pengebingen skrumpet litt. Han er gått fra å være binge til å bli mer enn kopp. Og da blir det verre. Og det skal jeg vise til å kurve, for den er ikke helt heldig. Men kraftproduksjonen er vi gode på. Vi er gode på å bygge anlegg. Vi har fått en nasjonal aktør på 10 år, som vi kaller det. Det heter Leonard Nilsen og sønner i Risvihamn. De er blitt en nasjonal og internasjonal aktør. Og det er fra et sted der, når alle sammen får hjem, så halveres nesten befolkningen. Altså, vi setter en liten krets, altså. Stemmer ikke det, Beate? Ja, det er det fint. Og hvis du sviger mor ferdig ifra, så er det under alt. Så har vi fått en revolusjon i varehandel, og først ut i varehandelsrevolusjonen i denne perioden var Sortland, som bygde et skikkelig kjøpesenter i sentrum, på tross av at det var et landstekkende forbud mot å bygge sentrumsbasert kjøpesenteraktivitet, og også utenfor. Så fant de en løsning med at hvis de da ikke laget ordentlig gulv i kjøpesenteret, til å begynne med, sånn mellom husene, så kunne de få lov å bygge et ordentlig kjøpesenter så lenge de ikke var koblet sammen, annet enn at oppe i luften. Så det var da, alle som har vært der vet at det var hellelagt gulv med sånn her utestein mellom ølutsalget og ut på gata. Og dermed så var vi per definisjon ikke kjøpesenter nok, så det fikk lov å bygge det. Fantastisk bra utvikling. Så har man fått en veldig, veldig revolusjon på eiendom. Det finnes, alle, i hvert fall bysentrum og sentrumsregionene har fått
betydelig utbytting av boligmassen sin og av forretningsbyggene sine. Og også kommunale bygg har vært en revolusjon på. Det har vært stimulert alt fra skole til utvikling av sentrum og kjøpesentersiden og eiendomssiden. Det har vært veldig bra, og det skal fortsette masse. I fjor så var det all time high her i Bodø med byggeaktivitet. Det var 13 tårnkraner samtidig i aksjon her. Og de arrangerte tårnkranturisme, de som leverer tårnkraner, tok med kundene sine til Bodø for å se på at tårnkraner kan faktisk stå, selv om det er storm som middelvind i løpet av året. Det var mye humor rundt det. Så har vi altså Nordland fått økt betydning i Norge. Vi har økt på alle områder, unntatt ett, og det er antall folk, men det skal komme til. Og det skyldes ikke at paringsfrekvensene går ned. Og så har vi fått Bodø-Glimt opp i tippeligaen. Så hvis det er Tromsø som skal til Tromsø, så er det fortsatt en 15-20 sånn ADK-liga-skjelt som ikke er fraktet nordover. Så har det skjedd noen, det har vært noen skikkelig nedturer. Nedturen er at fiskeriene har vært restrukturert på en hardhent måte for mange steder rundt i Nordland. Så det har vært tøft. Det har ført til både arbeidsledighet og ledig kaiplass her nær sånn. Det har vært en effektivisering som har vært brutal på fartøyleddet, på land, og det har ikke vært veldig enkelt å håndtere. Det har gjort noen regioner større utfordringer enn andre. Så har vi mistet solcellindustrien, eller det vil si det er litt igjen. De har litt igjen produksjon igjen som er startet opp igjen i Glomfjorden, og så er det også noen selskaper i verdikjeder før det her blir til inngåttet som har god funksjon, sånn som Norwegian Crystal Light, som er en god funksjon i fylket. Så har vi altså, på tross av at vi har sagt det i 10 år, det her er nesten som en veisaker. Vi har heller ikke klart å få åpne ett nytt mineraluttak i Nordland, som ikke var godkjent for 10 år siden. I et fylke der, og de som driver med sånne bergbygging og bergboring og bergsprenging, de er så frustrerte at det er altså over 1000 av de som må pendle ut av fylket for å finne et eller annet å spreng. Det er nesten ikke til å tro, og sprengstoff har vi nok av, det så vi i Levje. Så gi de en hold, altså. Og gi de lov. Og det er nesten, vi har jo brukt 10 år på det. Og hvis vi ligger jo an til å få samme behandlingstid på et fornuftig mineraluttak som på en veisak i det her. Så har vi også opplevd at vi har svak vekst i tjenesteproduksjon. I nasjon Norge så har tjenesteyting mot bedrifter økt med 10% på 10 år. Her i Nordland så har den gått opp med 2%. Så vi har altså vært en importør av arbeidskraft innenfor mange tjenester, for vi konsumerer ganske mye, og det kommer fra utenfra. Så det må vi tenke nøye gjennom hva vi skal gjøre. Vi har hatt veldig liten fornying av kommunene. Kommunekartet ser like godt, så ordførerne har vært helt 100% suksess i. Vi skal ikke samarbeide. Dere har lyktes. Jeg er imponert over dere. Jeg har sagt det mange år. Men jeg kan komme på oss en hjembesøk snart. Og så har vi hatt to. Så har arbeidsmarkedet oppført seg som en sånn der kenguru. Vi har to voldsomme rush med jobbskaping i fylket. Et rush som var i næringslivet frem til 2007-2008. Et rush som var i offentlig sektor frem til 2011. Og nå er vi nede i syndens pøl igjen. Det skjer lite. Det er veldig vanskelig da å være ung og orientere seg mot en karriere når det du trodde på et par år etterpå er blitt til noe som vi ikke skal tro på. Så vi har en oppgave i å få litt fart på det her. Og vi har også problemer med befolkningsutviklingen for det her, og det som sagt ikke på grunn av at vi ikke har oss lenger, det er for andre årsaker. Og så er vi blitt et offer for gjentakende hestehandler, og som jeg sa i går, jatsispill med regionen. Det er fordi at det er blitt lettvint, hvis du skal inngå en politisk avtale en eller annen sted, så er det lettvint å si, ja, kan du godta at vi gjør et eller annet fælt med Nordland i bytte for at, at du får lov til det her et eller annet sted? Ja, det kan vi gjøre, det blir sjukt. Det er nok å verne i Nordland. Det er nok et eller annet. Og de hestehallene står i kø, og de hindrer nå det som kalles for ressursbasert fremtidsutro for oss i samfunnet. Vi må finne en balansert måte å gjøre det på. Og hvis det er noen av dere som sitter i sentralstyret eller valgkomiteene i partiene, så er det et spørsmål som må stilles. Driver du med hestehallene? Jeg svarer ja. Ny kandidat. For det er en ukultur, og vi kan spørre oss selv, liker vi å bli behandlet sånn? Hvis vi kommer jo ikke akkurat som likemenn når vi tar det i handen og sier, det her skal vi gjøre. Og vi får beskjed, og 2 uker etterpå leser vi avisen. Nei, dere skal sette på en avkjørsel og vente i 15 år til på at det skal komme Bergens bil. Dere får noe klare dere som best det. Det er helt utålet. Vi må begynne å protestere mot den holdningen. Den andre ting er at vi skal alltid bruke de plansystemene vi har for å ivareta miljø og andre ting. Og så er det også en liten nedtur, for i hvert fall de lenger nord i fylket har tidligere rykket ned. Altså, sånn, så.
Men det, sier også noen landsdelen. Vi er ikke på topp overalt hele tiden. Men tenk på det. Det å bli utsatt for nedprioritering er ikke bra. Det er ikke bra for selvtilliten, i hvert fall ikke min. Og det er ikke bra for samfunnet heller. For vi får ikke planlagt godt nok fremover. Uansett der, nå har det vært 15 år med usikkerhet om oljevirksomheten her. Det har jo da rotfestet som i holdningen at her skal det ikke skje noe i oljeselskap og i samfunnsutviklingen. Det er feil. Det samme gjelder jo mineral. Og alle de ressursene vi har, så er det ingen vi har god tilgang til. Det er ingen av de som vi har en avklart mulighet på. Så skal jeg si litt om hva som er forutsetter for ny vekst. Vi må bygge på det her med fisk. Det blir nevnt senere i dag. Men fisk er viktig. Den er fornybar, og den vil være der så lenge vi har halv. Men nå har de jo erstattet halv med oppdrettsmære, så det går jo ganske bra. Vi har også en robust økonomi, og når vi ser på inngangen og lånesøknader til både fra kommuner og fra næringsliv, så er det jo kanskje ned med 25% investeringsvolumet som er planlagt. Hvis det er noe jeg skal si til dere, så er det sånn at det er en direkte sammenheng med en nedsatt investering og lavere inntektsvekst. Og det betyr at vi er ferdig med å investere så lite at de forpliktelsene i form til priser og pensjoner og varekostnader som kommer uansett, har vi for liten vekst i driftene til å ta unna. Ergo så kommer vi til å få lavere overskudd hvis vi ikke kjører på litt grann der. Og så sier vi det at det må altså åpnes nå for en konsekvensutvering som man får unna det spørsmålet i det som kalles for det nordøstlige norske havet, men som jeg vil like å kalle sokkelen utenfor Nordland. Den er tross alt en tredjedel av det som er det nordlige sokkelområdet for oljevirksomhet. Så det er jo veldig populært å marginalisere oss med å sette en sirkel rundt Midt-Norge og en sirkel rundt Barentshavet, og de møtes da en plass rett nord av Arnes, det her sirklene, men det er faktisk sokkel utenfor Nordland det handler om. Den er en tredjedel av potensialet i hele det som er nordområdet. En tredjedel. Det som er fint med det her området, det er at 80% sjanse er det hver gang du setter ned borre og begynner å borre, etter at de smarte folkene har sagt sitt, det her skal vi borre, for at det kommer noe opp. Det er vel kanskje det beste prospektive området, som det heter, i hele nordområdet. Og da skal det altså stå på vent, fordi at noen har bestemt at vi skal stå på det utfordringen. Og jeg tror ikke det er så farlig for hverken fiskeri eller andre ting hvis vi bruker hodene og samarbeider, for det har vi har nå vært på havet noen av enhver her. Så vil jeg vise dere her, det her med innbyggere. Det blir 1300 flere, og det er som sagt, god aktivitet hjemme, pluss at det er mange utlendinger som finner veien hit, som berger oss. Vi har fortsatt et lite utlekkasje, som jeg skal vise dere, som er ikke helt ubetydelig av folk som bor her, som vil flytte fra oss. Så det har vi ikke klart, så derfor dere som ordfører og andre må hjemme og tenke på hvordan de skal klare det her. Og så er det en ting som er bra, Bodø når 50 000, så vi får altså da den første liten storby i Nordland. Og det jager på tide. Veien frem til de første 50 000 har tatt lang tid, til de neste 60 000 vil ta mye kortere tid. For vi vil nemlig få en bølge de neste 20 årene av sentralisering av befolkning i dette fylket. Og det kommer hardt og brutalt, og det kommer om vi vil eller ikke, for det er bare sånn det er. Vi vil, færre og færre vil bo spredt, og det ser vi over hele landet, og hele Europa er det en trend. Og så vil det være da Bodø som vekst sterk, for det er den største byen. Og vi ser her, vi er ikke akkurat i førersetet når dere ser på den nederste kurven for utvikling innbyggere i Nordland. Så vi har noe å gjøre her med å sikre oss det. Landet stiger mye fortere. Vi har til og med hatt fall i en periode det var sterk vekst nasjonalt. Vi blir da en eksportør, og vi har eksportert 15 000 arbeidsføre i denne perioden. 15 000 færre. Så tenk dere hvis vi hadde en region med 15 000 som produserte, hvor attraktiv denne økonomien har vært, både for offentlig sektor og for privat sektor. Men de har vi gitt fra oss. Har vi vært i balanse, så har vi kommet til å vært rikere som samfunn. Og kanskje noen av de talentene ville ha vært veldig verdifullt for fylket. Så vi må tenke oss om at vi ikke har balanse. Folk skal ikke bo her hele livet, men det skal komme folk inn og folk ut i samme grad. Og her ser dere lekkasjen. Og kurven går nedover. Det blir mer og mer lekkasje av folk ut de siste årene. Og det er fordi at tilgangen på jobber går ned i offentlig sektor. Så har vi en situasjon der at det er en region som gjør det bedre enn de andre. Det er Salten som er den neste øverste linjen. De andre regionene ligger under den tjukke streken som er Nordland totalt. Så det er en region som har klart seg litt bedre når det gjelder befolkningsutvikling. Ellers er det nå, men heldigvis har alle regionene positivt trend.
Og det jeg veldig glad for. Så det ikke sånn at det noen som har som utpeker seg som ekstra svak, men Salten den som har holdt best på utviklingen her så langt. Så ser dere befolkningsutsiktene. Det en veldig stor forskjell i forventninger av veksten om 10 og 20 år i det her altså i SSB sin middelprediksjon av befolkningsmengde. Der ser vi at alle regionene forventer svakere befolkningsutvikling, og Ofoten forventer svakest utvikling. Og det har jeg prøvd å se litt på hvorfor, og det er forventninger om at den blir dratt befolkningen i tre retninger innen regionen i de neste 20 årene, som gir at det er lav. Altså veksten kommer i Narvik, men du får også uttømming til Harstad og mot Sortland, og ut av fylket som nordover, som er årsaket til den for lav. Men Salten er den som har best utsikter. Den kurven på 11,5 betyr 7000 flere som skal bosteder, altså husstander som skal inn i Salten. Det vil si at det er cirka 2 i døgnet som skal komme hit etter hvert. Så har vi det her med sysselsettingen. Det skjer en enorm kjørning fra produksjon og fra industri og hav til helse og tjenesteproduksjon. Og her ser dere, og så har vi da hatt en periode med sterk vekst, altså fra 2009 til 2011 så var det offentlig sektor som var råest på jobbskaping. Etterpå det så har kommunene fått det som kalles for budsjettdisiplin, er det dere bruker det? Dere har et fint ord for det, eller er det å, i hvert fall forsøke å være litt innstramning? Ja, jeg har drevet på med det her også, det er ikke enkelt. Men dere har lyktes. Så etter å ha skapt 5500 jobber i løpet av 5 år frem til 2011, så har dere nå mistet 500 jobber i offentlig sektor. I hovedsak i kommunal sektor. Det har gitt sjokkbehandling til arbeidsmarkedet, og det er vanskelig å se i statistikkene for nå. Og det må vi passe oss for, det øker altså da utflyttingen. Og det er veldig mange stor forskjell på regionene. Den eneste regionen som har vekst i sysselsetting for øyeblikket er Salten. De andre regionene er altså på avtakere fordi at man strammer til i offentlig sektor. Og bedriftene er ikke på tilbudssiden når det gjelder å skape arbeidsplasser. Så vi er i en merkelig situasjon. Den er veldig interessant. Bedriftene gjør det de må for å være effektive. Staten har også begynt med det, og kommunene. Så ser dere her at fra et arbeidsmarked der det var litt tilførsel som har tatt denne kurven frem til 2011, så er det nå bare innenfor bedriftsrettet tjenestyrting. Det er vekst og tilførsel av jobber. Ellers er det negativt. Altså det flasses av arbeidsplasser. Noe av det tas gjennom det som kalles for naturlig avgang. Altså Sankt Peter ordnet det. Eller forstadiet til det. Altså vi blir overført til geriatrisk park. Og det må dere huske på. Det kan være greit, men det er ikke greit hvis det her, hvis vi skal tenke på produksjon av verdi i samfunnet, så er det her ugreit det vi ser nå. Så det har skjedd over hele arbeidsmarkedet, så har vi altså nå bare en som trekker fremover, det er de som gjør bedriftene mer effektive. Vi har også nå totalt sett negativ jobbskapen, så vi ligger under kurven for null. Så det er altså avplassing av jobber i, både for kvinner og for menn. Vanligvis er det sånn at det er mer fluktuasjon for menn, og det er lenge siden jeg har sett at det har vært færre jobber for kvinner. Det har ikke skjedd siden i 2004 før den situasjonen inntreffet i 2012. Dere ser den dippen ned, den gule linjen der. Så vi har et problem. Det er flere arbeid. Flere arbeid. Og det gir litt ledighetsøkning. Så den svarte er bekket oppover, nederst der. Vi skal ikke bekymre oss så mye for det. Men akkurat så antall ledninger, men det er bare et symbol om hva som ligger der. For under der så ligger det et arbeidsmarked der vi har betydelige reserver. Vi har blant annet 30 000 som er delvis i arbeid og delvis ikke i arbeid, som NAV har ansvar for å jobbe med. Det er stor utfordring. Hjelp de med jobben med å få de tatt ut arbeidsevnen mye større. Det trenger vi. Vi har også utfordring med at det er 7200 som pendler ut av fylket for å finne meningsfullt arbeid, som fortsatt har valgt å bo her. I tillegg til de 15 000 som allerede har rømt. Så det er mange som er på transferlista her. Altså. Men her er noe som har det artig. Jeg vet ikke om dere kjenner igjen flyselskapet. Det er altså Widerøe har hvert år en aksjon for kreftrammet barn. Dette er også, har det slått sammen det med livbåtøvelser i deres nye eier, Torghatten. Så det er, dette er da hurtig evakuering fra livbåt. Men Widerøe er et eksempel på et selskap som vekst og tar markedsandeler og som tilfører veldig viktige tjenestejobber i fylket. Og så er jeg flink på å integrere arbeidstakere også. Så eksporterer vi det, vi nevnt mer i dag. Det er en ny eksportrekord, og det er fisken som drar opp. Men metallene er nesten tilbake, som dere ser, den gule linjen er nesten tilbake på nivået i 2008 og 2009. Men se på kurven, den svarte kurven til fisken øverst. Fantastisk bra. Så har vi, Nordland er blitt viktigere, skal ikke si som om det, vi krabber oppover lista. Og så har vi det her med robust økonomi. Vi har nok av penger.
og til å gjøre noe. Og det ingen bedrifter som går nedover, men vekstkurven stiger langsommere. Det betyr at det blir mye mer utfordrende for bedriftene å kunne gjøre investeringer, for man har ikke så stor nåverdi av det man holder på med for noe. Så skal jeg si litt her. Det er lønnsomt, og så er det god betjening. Se på havbruk som har 15% i bunnlinje, tjenester mot bedrifter som har 9,5% og 7%, altså 7 øre per 100 øre, blir igjen i driftsoverskudd. Veldig bra. Det er ingen grunn til å ikke være på investeringsfronten når det er såpass god og sterk økonomi. Og så ser dere det her. Hva skal vi gjøre? Og det er en debatt der det hevdes blant annet at vi skal satse på enkelte ting. Og da må vi satse på det som gir stor verdiskapning. Det er veldig, havbruk har enorm verdiskapning per person. Kraftproduksjon er enda større. Der i kraftproduksjon så er det 1,9 millioner i verdiskapning per ansatt. Den erstatter da nesten 4 reiselivsansatte, 1 kraftansatt. Så vi må skape jobber over en bred gruppe, og ikke tro at bare reiselivet kan fikse vår region. Vi må ha jobber i de områdene som vi kan få. En arbeider innenfor oljeleverandørnæringen genererer 1,3 millioner i verdiskapning per hode. Så vi må satse rett. Så, hvor skal vi til 2014 gjøre det? Jo, det vi må gjøre. Nummer 1 er, vi må ta takene som skal til for ny vekst, og helt på tampene. Så må vi først av alt få det her Nordlands, altså sokkelen utenfor Nordland, konsekvensutredet ferdig, så vi får i gang og får være med på det rese som foregår nordover, og får være med og bygge bru mellom de to store petroområdene som er her. Så skal vi ha infrastruktur for ny industri. Hvis vi inviterer næringsliv hit, så spør de hva kan vi tilby, og det vi har å tilby er ingenting, fordi at vi har 5 år med planlegging og utvikling til oss. Hvis vi kommer et aluminiumsselskap, eller et bergverk, eller noen som vil inn her, så må vi bare si beklager, og det er full i tomten vi har. Den siste skikkelig tomten har vært brukt opp, den var på Mo, og der er Vasco nå. Det var den siste skikkelig bygget jeg kan bygge, ellers er det fullt overalt. Vi må lage ingeniørutdanning, altså om det står i Bodø her, av noen, og det må bygges opp til en suksess som blir attraktivt mot de næringene som vi virkelig lever i større grad. For ungdommen vil også være her når de skal utdanne seg i Nordland. De må være der de kan, der de har lyst til å være, og på Mo. Og så, kjære kommune, det er altså mye lurere å være fusjonspartner nummer 1-10 overfor kommunaldepartementet, eller nummer 107 og 108. Og det her er sånn, altså kjenn deres besøkelsestid. De av dere som ikke har gjort det, hjem og lage lister over hva vi vil ha ut av det her. Og dere skal ikke slå dere sammen for nød og død, men dere skal slå dere sammen for at det utviklet moderne samfunn er deres oppgave. Et effektivt, godt drevent og omsorgsproduserende og tjenesteproduserende effektivt Nordland er bestillingen. Og innbyggerne er helt klar, hjem og gjør det. Så, helt til slutt skal man lage bedre rammebetingelser. Hvis vi skal få lov å leve av ressursene, så må vi ha rammebetingelser som ikke isolerer oss fra det som er utenfor gjerdet vårt. Det er jo frustrerende. Hvis det er sånn at hvis jeg har skyndt meg å skrive en konsesjonssøknad på å ta ut litt kvarts, og så må min sønn da jobbe i 50 år med det, og så hans avkom forhåpentligvis akkurat greier å få tillatelsen, så er vi akkurat blakk. Det er jo det som skjer nå. Det er en utarming av predikerbarheten i det her som er helt fantastisk. Vi kan ikke ha det sånn hvis vi skal overleve. Da har jeg håpet dere får nytte av det her. Hvis det er noen som har klager, så koster det i år 1500 kroner å sende inn klager for å være så mye. Helt til slutt, takk for meg, og jeg skal ønske dere god konferanse videre. Tiden. Takk skal du ha, Erling. Vi lover å finlese, og vi vet også at du er allerede i gang med å dra fylket rundt for å holde forelesninger og for å diskutere med næringsliv og offentlig sektor i hver enkelt region.